er tilbake fra et møte i KNR-provinsen. Vi har vært og besøkt en familie med Left Behind Children. Det vil si det er tre barn som bor sammen med bestemoren sin, fordi foreldrene er i byen og arbeider. Så i den familien vi var nå, så var det da en jente på 16, en jente på 12 og en gutt på 10, som da bodde sammen med sin bestemor, som var veldig, veldig skrøpelig. Så man kan jo lure litt på hvem som tar vare på hvem, og hvordan de egentlig har det. Men bibelselskapet her gjør et arbeid for å hjelpe alle de barna. Det er 60 millioner barn i Kina som er i den situasjonen at foreldrene har dratt til byen, enten en eller to av foreldrene. De da bor med sine slektninger. Så det er en tøff situasjon der kinesien hopper inn og tilbyr skolemateriell, søndagsskole, bibler og sommerleire, og prøver å hjelpe så godt som man kan.